helt uppriktigt. Okay. Lovar du? Ja, lovar du? Ja. Have you ever tasted Thai food? Ja. Ja. Jag tror du bara säljer upp för det var ett lite vassens spörsmål. Mm. Meg? Kalle, will you please perform a short monologue from your little head to sketch? No, thank you. No, thank you. Because I have to focus on... future. The future. Don't ever look back. No, I could do it, but today I have to focus on the things we're supposed to do today. Jag hör fler, eller vet det? Gläder dig till att uppta i Ås i oktober? Ja, det gör vi. Mm. Det är klart vi gör det. Lantbruksfokus blir det väl då? Är det din? Nej, nej. Det står ju mitt namn på. Så är han här. Jag tror jag ska gå och se om det är. Lag en Minecraft-sketch. Minecraft har jag aldrig spilt. Jo, det har jag. Men det är ju lite för mindre kids då. Ja, men det blir väldigt fascinerat av mina barn och det är liksom, det utfordrar ju det kreativa och det bygger det är så att säga ett bra spel. Det är ju bra. Det är ett pedagogiskt spel. Det går ut och så kommer jag tillbaka och så sitter jag inte på 11. Ja, nu ska jag bara testa några upphängsupplägg. Jag är lite spänt på den här grejen här om jag får se. Ja, ja. Men den, för här är den som flapp. Flapp. Mm. Så tror du det ska gå greit? Ja, det går sikkert greit. Det är den styggaste dialekten i Norge. Vad var det vi blev eniga om där? Vi blev eniga om en norsk dialekt som var så stygg. Ja, det är väl, är inte lite som, sorry alltså, men det är inte lite som i Flekkefjord-avdelingen. Någon av de där dialekterna. Ja, nej, inte jag, men som Flekkefjord. Flekkefjord. Ja. Hä? Har du satt den lurie här? Ja, det var den, ja. Den där må du visa till Siam. Nej, en dialekt som vi bara... Den här, det går sedan att köra någon. Ser ut som en äckel. Vad var det? Kniv, sag, skruen, upptrekker. Hvis det hade varit kvinna på en dag, vad ville du ha gjort? Oj, oj, oj. Jag har alltid... Nej. Du bara, du prøver å tenke på nummer to. Ja, jeg prøver å tenke på nummer to. Hva er det neste mest? Hva er det kvinner gjør da, som man er misunnelig på, som man... Ligg nært på Karl i sitt ansikt. Nei, hva er det menn er misunnelig på kvinner på da? Oi, oi, oi. Jeg kom ikke på noe. Jo, men er dette her med... Yes... De har et helt sånn samhold. Kanskje mot det og... Samler du... Er det mot det og samhold? Å være litt åpen? Nei, jeg vet da faen, jeg kan jo... Altså, men av og til så ser det ut som når du treffer gjenger med kvinner, så ser det ut som de har det jævlig gøy, at de har en slags sånn hemmelig greie. Det kunne jeg godt tenkt meg å prøve ut. Hvis jeg var kvinne på en dag, den. Kvinnegjeng. Kunne å være del av en kvinnegjeng. Nei, Kalle, han ble del av en kvinnegjeng, altså. Han sov i andre gjeng. Ja. Nei, det off, herregud, mor ble jeg... Det var et veldig godt spørsmål. Du har jo lyst til å utforske underlivet. Det synes jeg man må kunne si. Ja, men å ha liksom... sex med en mann, da. Nei, nei, det vil du ikke, men liksom... Hvordan kjennes det ut å ta fingeren sin på tissen og inn og rundt og sånt, og på puppen og... Det er jo det man er mest kjære på. Det er veldig naturlig, ja. Ja, men i 2014, det må man få lov til å kunne si. Absolutt, bro. Men jeg tror... Ikke noe jeg har gjort, men det er greit. Jeg tror jeg fort vil ha funnet ut at sånn var det. Mm. Nå vil jeg tilbake igjen til... Du hadde valgt, ja, du er allerede sikker på uten å ha prøvd vagina at du ville valgt penis. Ja. Ja, men det, jeg tror jo hvis du spør en kvinne om det samme spørsmålet, så ville hun også sagt det. Nei, at hun... Helst vil ha en penis. Nei, ja. Nei, at hun ville fortsatt å ha sin type tiss. Ja, men hva er statistikken? Send det tilbake til alle, og på engelsk. If you changed sex for a day, what would you do first? If you were
If you're a girl and you suddenly became a boy. Dama liksom sånn, what would you do? Da hadde vel jeg stått og tisset. Åh, så deilig. Det det første dama sier. Åh, gutter kan bare stå og tisse. Ja, men det blir jo omtrent like sølete som når dama gjør det. Mm. Du sitter jo og tisser, tror jeg. Ja, så mye som jeg kan. Men i mindre og mindre grad, for det blir mer og mer lat da. Mm. Men det er jo en ny ting. Men det er litt godt litt sånn opp for meg. Det er overraskende mange gutter som velger å sitte disse. Og det, for meg i hvert fall, aldri falt meg inn at man skal sitte med ned og tisse med mindre. Det nummer to du i utgangspunktet er ja, besøk på do for. Nei, altså, jeg vet ikke, jeg er litt sånn, det er litt sånn, det går litt opp og ned hvor mye jeg tenker over det. Ja. Men jeg du gjør ikke det så mye, men jeg bare... Nei, Vegard er jo sånn absolutt på det med å sitte... Og mange andre jeg har snakket med også er sånn, ja, ja, selvfølgelig. Nei, når man er ute så... På liksom... Utstedet, da gjør man det jo ikke selvfølgelig. Ut i naturen da? Men, jeg er jo ute i naturen da, tenker jeg jo stort. Eller sitter du ned på huk, sånn så... Nei, det er jo ikke det. Det er jo alt for enkelt. Nok om det. Hvor mange ganger har dere gått over vidden i år? Jeg har den vidden, eller det... Det er vel bergensk vidden. Og den vidden. Ulriken, fløyen vidden. Fløyvidden. Skal vi se om det har kommet noe nytt? Ingen. Hvor mange? Da? Hvis det kunne endret én stor ting i verden, hva ville det vært? En stor ting. Jeg tror jeg ville gjort sånn at ingen var redde. Er ikke det verre å være redd enn å ha smerte? Jeg får mer vondt av alle de barna ute i verden som er engstelige enn de som mangler mat. Fjernet angst, skjønner du? Fjernet angst. Mm. Men litt må man ha. Den rasjonelle angsten vil jeg ha opprettholdt, sånn at du ikke går ut for stup. Du må være redd for å falle ned. Ja. Men akkurat det med å være redd for at din far skal klubbe til deg. Ja, være redd for hvordan dagen kommer til å utvikle seg i dag. Ja, eller liksom høre granater og sånt. Ja. Det tror jeg er... Hva var barndomsdrømmen? Jeg fikk høre noe... At mange. Jeg var i 60-årsdag til min far, og... I forrige uke. Og da traff jeg på noen som jeg ikke hadde truffet siden Afrika. Eller jeg hadde truffet dem, men jeg hadde ikke snakket med dem. Og da sa de, ja, dette gikk jo veien etter her. Og så sa jeg, ja, hva de mente med det. Mm. Og da kunne de fortelle meg at når jeg skulle dra hjem fra Afrika, jeg var 12 år, så hadde de møtt meg ut på plenen og sagt liksom, ja, ha det bare da, hva skal du nå når du drar hjem til Norge, hva skal du gjøre da? Så sa jeg, på sånn sognemål som jeg snakket når jeg var 12 år. To ting! Jeg skal gifte meg med Maria, og så skal jeg bli... og så skal jeg bli mer kjent enn Dizzy Tunes. Dizzy Tunes. Ja. Det virker så ufattelig fjernt for meg at jeg skal ha sagt noe sånt. jeg visste ikke hvem Dizzy Tunes var en gang, og jeg har aldri hatt noe behov på å bli... Ekstra spist på de ordene vi sagt i Afrika. I Afrika på en... Det er mer populær enn Dizzy Tunes. Ha det! 12 år gammel, gutt med Sogndalsdialekt. Det var jo vakkert sagt. Visst, var det. Du kommer aldri til å bli mer populær enn disse tunes. Nei. Det er... Hvilken oppdagen er dere mest fornøyde med? Sammen, eller hver for seg? Kan jeg svare på Sørlands dialekt? Hva for noe? Hvilken? Hvilken oppdagen er dere mest fornøyde med? Sammen, eller hver for seg? Er du ikke et svar heller på hvilken du er mest fornøyd med? Og du må svare på Sørlands dialekt. Hvilken opptredende i verden? Nei, jeg skal bare bytte skulder. Men som fordeler vett deg litt. Jeg sier jo. Ja? Hva er du mest fornøyd med? Generell opptreden. I hele livet. Sikkert. Nei, det er jo... Herregud. Jeg har aldri... Nei, det er ingenting som... Det er noen som peker seg ut. Men det er veldig sånn separat det som er på. Det er jo premiere på ting hvor det har gått bra, om man liksom husker, men det var ikke noe sånn. Kjedelig, jeg har liksom ikke... Vi lagde en sketsj en gang til Gambia-sketsjen, som handlet om at vi var fra Gambia. Som jeg synes var veldig morsom på den tiden. Jeg leste manus til den ene dagen, og det var ikke så gøy. Nei. Men...
den hade någon inslag av humor som vi hade med Theodor Johansson. Den husker jag. Är du så förnöjd med den? Jag syns väl det är väldigt gøy med de tingene vi gör som är väldigt äkta, som så farmen. Ja. Ja, det var väldigt gøy. Ja, det var för det planlagt med militär position. Mm. Och vi gjorde två försök. Första gången så skadade sig. För att inte alla var lika upptatt av att förhålla sig till de militära rättningslinjerna som vi hade satt upp, och då gick det skeis. Mm. Som ju är gøy, för det visste hur viktigt det var, så drog vi tillbaka en gång till lite mer skärpet. Ja. Och då kom vi ju dit vi ville. Och det gick bra. Och det gick bra, och det var spännande. Ja. Det var alltid spännande. Och gøy, och det blev ett produkt utav det. Ja, det är noe, det är på min topp 5 liste. Ja, det tror jag. Det gøyeste jeg har gjort i alla fall. Och det som är morsomt fun fact i det där, det var att vi pissade på såna halvliterflaskor som vi skulle tömma ut, för det hade som vakthundar. Det skulle bli spret piss ut och sånt att det luktade piss och det gick fel och det skulle sniffa oss fram. Filmet vi nog när vi pissade på det. Vi filmet när vi pissat på flaskan, stod på knä ute helt svart och ingen så tar flaskan. Då måste vi sitta i en sån liten hukestilling. Ja. Men där flaskan tog vi då i säcken och glömde att bruka. Så kom vi hem och skulle packa ut av säcken och så fant vi halv liter med piss, en blandning av mitt och Vegard och Kalles piss. Och så satte vi den för oss på kontoret, men så var det ingen som turte att toucha den, så han stod på kontoret i... Och lagret sig. I alla fall ett halvt år, för någon... Och plötsligt var han veck en dag, och ingen som vet vad som skedde, men det är sannsynligvis ett innehållspersonal som har tagit den. Men vad gör de med flaskorna? Tar de med som pant eller vad? Det är ju som pissepant ordning, tror jag. Flasken är ju, men de hällde ju, men de bara var ute att de och han liksom hade hällt ut i vasken. Han ska inte kasta den i söpplet, det är ju. Ja, hela flasken. Kastlig. Ja, men han visste ju inte att det var tiss, eller hon. På ett tidspunkt må jag ha funnit ut att det var tiss. Ja. Ja. Hej folkens, vilken sport föredrar du? Fotboll. För min del. För din del är det? Fotboll, decidert. Ja. Kan ni svenska? Nej. Ja. Jo, pratar jättegod svenska. Det gör jag. Ja, det gör du. Ja, så det är bara att spörja mig om vad fan som helst. Är det riktigt? Vad fan som helst? Fråga kanske. Fråga, självklart. Det är inte alla ställen i Sverige där de säger fråga. Det spör jag. Det är jag 50% säker på. Ett land jag önskar dra till. Varför? Det måste vara ett land jag inte har varit i förr. Peru. Oj. Varför? För där har min morfar och min mor bodd över lång period. Är det han tuffa morfaren? Ja, det är tuffa morfaren. Han jobbat i FN. En för fiskeri, lite sån mägling. Så jag kan skryta med att han har spelat golf med presidenten i Gambia. Så han hade sina kontakter. Hur är golf i Afrika då på? Det lurar jag på. Det är bara bunkar spel. Helt ja, en bunkar. Ja, men där är det omvänt. Där är det som lite grässhul runt. I hit a green field by mistake, but it was fun. Och då slår de 500 meter, för de är vant att bara ta bunkerslag. Ja. Nej, jag tror de har en gräs i Afrika där de bor. Okej. Okay. Jag kunde gå med en golfbana i Afrika, men bara massa sand och så är det någon fläckar med gräs. I gräsbunkersen. Det genererar humor. Genereras humor. Så det är vackert. Du, vet du han inne är snurra? Jeffrey Harvey. Mm. Jerry Harvey. Men vad ska vi med det? Jag bara upp om vi brukar de här. Nej. Varför så? De sneglarna som vi har, är det inte såna trådlösa bara buds utan kabel? Och har det varit en grej? Finns det såna sneglar med kabel? Linmo? Ja. De in-earsna som finns till oss nu. Ja. Är det sneglar utan kabel? Det är jag är inte säker, är det inte som du hade på piloten? Nej, jag tror det är de där. PST version. Nej, det är väl som du hade på piloten som har löst tråd och stöpt snäll, är det inte det? Jag är inte säker. Eller
Husker du hva du brukte der? Nei, det husker jeg ikke, for å være helt ærlig. Har du snegler med? Har du støpet med deg, eller? Ja, vi har jo støpt, men vi har ikke de med. Nei, jeg vil tenke litt om hvor de er, ja. Men for siste gang så brukte vi jo... Ja, på UNICEF-ene så brukte vi jo sånne små... Som bare er ikke noe kap. Jeg vil kanskje tro det, men skal sjekke. Sjekke med en gang. Kult. Hva en snegle? Snegle er sånn... Det jo bare en øreplugg som du putter inn i for, å høre, for at vi skal høre hva de sier her inne. Det ikke alltid vi bruker, men når det live så bruker vi det i alle fall. Fordi at da må vi kunne forholde oss til at klokken går. Hvis vi kan sitte og følge med på klokken hele tiden når vi snakker om ditt og datt. Og et live TV-opptak er jo mye mer sånn rest, da har man punkter man skal innom, og når man plutselig ser at man har brukt 5 minutter i stedet for 4 minutter på ett punkt, som er for eksempel snakk om Vegas interesse, da får vi beskjed på å gå videre til neste punkt. Og så da uten å få sånn sneglefjes, som er sånn, fordi man prøver å høre etter beskjeden der samtidig som man skal holde en konversasjon i gang. Ok. Så må man da forholde seg til den beskjeden. Og så er det liksom dumt å ha sånn veldig sånn secret service med sånn, så du kan enten ha trådløs eller sånne ting. De beste er de som er støpt inn i ørene, og det har vi, men vi har ikke de med her. Og de tok vi avstøpninger til på Dancing with the Stars in Los Angeles. Og det var en kinesisk dame som kom og gjorde. Og det må være en ekkel jobb. Å ta avstøpninger av folk sine ører. Da må du rense dem først og tømme dem for ørevoks. Og så må du... Det var rot de rundt inn i, men det er vel som å være en lege. Nei, det hadde vi ikke gitt til å gjøre. Men så sitter du nå, så jeg synes du hadde gitt til å gjøre noen ting. Ja, men det var rot rundt inn i ørene. Kjære VGTV, jeg føler at jeg har bydd noe helt sinnssykt på meg selv de siste halvtime. Så jeg lurer på om jeg skal gå og så tisse. Og så skal jeg på prøver om 3 minutter. Ses på prøvene, da. Da ses vi kanskje på prøvene. Er Kalle single? Nei, han gift. Men han åpen for eventyr. Da den telefonen noensin. Din. Takk for skiftet. Å, hei. Autotune grann. Han den. Ja, i verden. Du, hva er det egentlig som går det, og Vegard og Kalle har rettet om dere? Ja, nei, men da vet vi det. Spørsmålet om vi skal bruke det, eller om vi skal bruke det. Det vi har er tre ideer og takere. Ja, men flott. Det føler jeg meg egentlig har selv. Vi har noen her også, men jeg ikke er ideen. Ja. Ja, jeg så. Det var digre. På piloten da vi var her, men... Ja, bare litt... Det er fint, det er jo. Litt action. Tipptopp, fint. Hei, Bjørn. Stanne, vi får se. Men da skal vi høre henne, ja. Hei, ja. For det er minijakk, det er hvor jeg bare plugger de på mottakeren, ikke sant? Ja. Vet du henne, visste han? Ja, han kan rulle opp på kontoret. På kontoret, du? Ok. Jeg må altså bare gå til seg. Lengden her. Det vet jeg, 15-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 
Så jag koordinerar lite ting. La oss si at det her det vi gjør. Hvis du Nei, vi sats på det. Du, det helt ok. Jeg ser at nå blinker, vi kunne gitt en beskjed om at nå blinker lyttinga på Bård og Vegard og kaller litt inn, så det mulig noen liksom med det, men det veldig fint at vi satt opp. Sånn. Da det klart. Da skal vi opp og øve på åpningen. Da skal jeg henge i en kalvin. Men det blir... Ja, det høres litt voldsomt ut. Det bare en sikkerhetsgreie. Så det ikke så voldsomt. Det skal ikke fly. Man skal ikke skape for mye forventning. Nei, jeg vil gjerne høre din når de mute også. Den här kan inte vara på ena
sidan. Ja, det är planken som håller oss så tror jag att det ska vara så mycket värre solar. Nej, för planken har det ena sidan och den andra håller 600 mil och minst. Okej, okay. Men det är fint. Larsen? Vi provar. Han är bröder. Ja, och så ska vi bygga upp sjukkassen och så ska vi ta en sån falltest. Ja, det är när vi är klara. Ja. Nej, det måste vi se på. Det är hemligt. Det är ganska långt ner. Mm. Vi går upp och finner de andra. Vi skulle varit här nu. Ja, vi ska öva inom 2 minuter eller sånt. Ja, då får vi bara ska sätta oss och vänta här. Det här är lite sån... Gott med allt som är gjort. Är Paul där? Är Paul i närleken? Det där ja. Paul, ska jag nummer 5? Det är motsatt. Det står bakom. Ja. Ja. Vill du ta på den nå? Detta är mikrofon. Det är nog inte många som inte skönt att detta var mikrofon. Man måste ju ha mikrofon på sig för att få ta upp ljuden. Av de vackra stämmer det var. Och den måste in i mellan allt. Nu har jag en t-shirt på mig, en jävlig t-shirt för att se det rätt ut. Jag gillar inte att bruka en skjorta på detta. Litt lettere med kjorten. Skal vi gjøre det igjen? Bare ha en bakom av. Ja, takk. Sånn. Da jeg egentlig klar. Kanskje jeg skal svare på noen spørsmål også da. Den de andre har sittet og rallet fra seg. Jeg må finne VG-chatten igjen. VG. Oi. Det en sitter og jeg kjenner. Ja. Hæ? Sashimi og tempura maki. Ja, henne du skal. Hvor vil du at du skal? Nei, jeg vil ikke, jeg bare visste. Jeg tenkte at jeg skulle gå på fiskeriet om de har sashimi og tempura. Om ikke, så går jeg til en annen sted. Fiskeriet er jo sashimi. Visst er det det. Nei, men det er fint det med noe tempura. Tempura og... Har de noen andre ting på fiskeriet? Fish and chips. Ja! Ja, det er det. Ja? Med remoulade? Ja. Det vil jeg ha. Da får du det. Yes. Tusen takk. Du en engel. Ja. Her vet du. Chat. Nå begynner du å få dårlig tid. Det er sikkert i båda.
My kids are staying up to watch this epic moment. Oh ja, det är en annan tidszon här. Men det måste vara... Okej. Okay. Ja, det är bara VG har, har då satt moderator på saken som kan fortälla att Kalle fant den kortmappen igår kväll. På en skala från 6 till 39, hur nervös är det? Det är lite sån kedlig hos oss för att vi i alla fall mig och jag tror jag snackar på en av båda. Är lite sån nere och luktar på 6-7-talet där alltså. Vi är väldigt sån lite nervösa. Och så kan man liksom diskutera om det är bra eller dåligt, om det är ett tecken på arrogans eller om det sånt. Men jag tror det är bara för att vi vi är liksom pragmatiker. Larsen, ja. Hur nervös är du på en skala från 6 till 39? 6 till 39? Ja. Akkurat nu 14. Som jag sagt tidigare så är det en liten sommarfugl som har valt sin ankomst i magesäcken. Men rätt för på rätt för shows. Då är det 39. Det är 39. Rätt för. Du för du är ju lite sån, du är sån du får nerver. Ja, och jag är en rationell person egentligen. Ja. Men det är ett långt genmässigt tror jag som för jag står och bräcker mig. Och det vill jag att du ska tänka på. När jag sitter, jag ska börja där uppe när jag sitter där rätt för jag så sitter jag. Jag känner så att man kan hålla på med den jobben här när man har det så. Nej, och då tänker man, varför gillar det? Ja. Men så kommer man på varför man gillar det. För liksom, ja, visst det är något jag är dåligt förberedd på så kan jag på den skalan, den idiotiska skalan här. Men i fall det, så kanske jag är uppe på en 14 jag och. Men vanligtvis så ligger jag liksom på en sån 7. Liksom lite mer nervös än när jag sover. Jag prövde liksom att följa med lite på Bård och Vegard. Och de framstår som kalla fisk i det ögonblicket som rätt för helt iskalla. Ingen tecken till nervositet. Det hörs så lite ut som en skryta av det, men det gör jag inte. Det är ju inte något skryta av. Det är ju egentligen dålig egenskap för det lite nervositet är ju bara oj. Vet du vad? Kan gå tanna lyga. Kan gå tanna att jag knäcker upp i en liksom en 15-20 där. Att jag av och till blir sån här. Jag føler meg så dårlig i magen eller et eller annet, men det ikke noe som plager meg, altså. Men nervøs, altså rasjonell nervøsitet, sånn, hva skal vi gjøre, hvordan, nå har ikke vi kontroll på hva vi gjør, det er jo en annen ting, når man faktisk ikke har kontroll på. Hva er det beste som har skjedd med dere? Hva er det beste som har skjedd med dere? Bäst som har skjedd meg. Hva skal man si da? Ja, det veldig gøy utrykningslag for lenge siden med alle kameratene mine. Det stusselig å si det jo. Altså, det er jo alle der for barn, sånn, men det er jo kjedelig svar. På utrykningslaget? Nei, det er Bård som har hatt utrykningslag til meg, og han... Han sendte meg sånne kodede meldinger, så jeg måtte dekode, sånn at jeg til slutt fant en bilnøkkel og en bil, og så kjørte jeg til koordinater som jeg hadde liksom funnet ut av noen sånne koder. Unnskyld. Og så, der var det en båt, og oppe i den båten så lå det en bag med en gillisuit, og et kart med, til en øy som jeg skulle komme til. Da. Og så var det 3 sånne punkter på den øyen. Så skjønte jeg, ok, de ligger og venter på meg der ute da. Jeg hadde ingen våpen. Og så tok jeg båten, og så anket jeg den opp på andre siden av den øyen. Bortenfor øyen da, og så tok jeg av meg alle klærne, og så kledde jeg av meg. For jeg tenkte, nå må jeg spille med her. Det visste jo at de satt og så på meg, sånn. Så kledde jeg av meg alle klærne, og så svømte jeg naken over øyen, sant? Sånn at de ikke så meg i det hele tatt. Og så kledde jeg på meg den gillsuiten og kom bort dit. Og så... Og de stod og var drita leie av å vente på meg, for jeg brukte så lang tid, sånn. Og så gikk jeg og så tok det våpenet som lå der. Og da, til slutt så ble det bare panikk, fordi de plutselig skjønte at, ok, han er på øyen. Det var veldig gøy. Så skjøt vi på hverandre, og så
fick jag lov att laga min helt egna CD. Vi var I ljudstudio. Nice. Det var väldigt morsamt. Det var humor. Nej, det var faktiskt innan Josh Groban sin stora hit. You Raise Me Up. Kan du ta en liten strofe? Nej. Men jag vill inte säga det är det bästa som har skett mig. Jag kom bara inte på nu. Du har blivit far 3 gånger. Jag har blivit far 3 gånger, men det är liksom kedligt svar, men det är ju, fattar. Mikael kommer här. Så det sitter liksom så här. Så det blir lite sån I munnen. Nej igen. Det var hyggligt att vara tillbaka. Ett land du ska dra till. Varför? Ja, jag skulle dra till, jag har väldigt lyst att dra till Buenos Aires I Argentina. Är det för det? Fordi... aldrig varit I Sydamerika för. Virker som en spännande och fascinerande by. Inte så utrygg som enkelt andra byer I Sydamerika. Rätt är nog du har liksom fakt. Jag har läst. Fakt som jag har läst. Fakt. Okej. Kuba eller så något. Ja, Kuba har jag lyst att dra till. Men det följer lite såna kjipt egoistisk för det att vi har lyst att reise dit fordi at de har det kjipt der på en måte, sant? Man vil reise dit før de får det for bra. Og det ganske kjipt, jeg tror jeg. Heller bruke de flybillettene på å sponse noen som kan styrte diktaturet. Ja, det en dropp I havet da, når du... Ja, men... Sånn. Mange dropper, ja. Han kaller også å lese opp spørsmål. Dette jo 9 timer siden. Hva de holder på med? Du må bare gå rett frem, da. Mm. Det som en totalt tilbakestående fyr. Cirka 9 timer siden. Åja, så det siste kommer nederst, det var jo jækla praktisk. To sikkert. To sikkert. Det var bare e-mailen din. Den er Jørgen at stagefood.no. Det mitt alter ego. Hvor Magnus? Jeg begynner å samle av ham nå. Ja, men det de gamle ting det da også. Jeg 11 minutter siden. Du kom jo akkurat, vet du. Gjorde det. Jeg har vært og prøvd å finne et sted og dyppe av litt, men det var kjempevanskelig. Så jeg endte opp med å sitte I et slags bil, det var et bilsete som jeg hadde tatt ut av en bil og plassert på en sånn merkelig rom, langt opp I etasjene, men jeg klarte aldri å sovne. Hvor mye liker du gullbrød? Jeg kan like gullbrød, men jeg hadde en litt lei opplevelse med det når jeg var I The Norwegian Army. Da spiste jeg et gullbrød som jeg hadde gledet meg til lenge. Som viste seg å være paraffindynket. Hæ? Paraffindynket, ja. Det hadde trengt seg gjennom sjokoladepapiret. Ja, det hadde sugt seg opp litt. Ja. Det litt dårlig? Ja, litt dårlig. Men jeg klart å komme over det etterpå, og jeg kan nyte et godt gulvbrød inni og ned. Jeg veldig glad I en hund etter mokkabønner. Jeg synes jeg har skjønt at det mange som synes liksom mokkabønner driten når du skal velge mellom kremtopper. Jeg synes kremtopper foran mokkabønner. Kremtopper jo helt grusomt. Og så en ny og ned, så ser jeg denne boksen og tenker liksom, ok, jeg blir fristet av det gule og det svarte, sant? Det en god kombinasjon. Og så står det deilig vaniljekrem. Det jo ikke vaniljekrem. Det jo bare en liten sånn søt glasur med noe sånn essens langt, langt tilbake der. Nei, kremtopper, det kan jeg ikke. Men liker du mokkabønner da? Ja, jeg synes det helt ok. Jeg synes det Nei, det kan jeg. Jeg kan hyle en pakke, liksom. Kan du hyle en pakke? Hva tror dere yrket til Kalle hadde vært hvis han ikke hadde vært komiker? Han jo utdannet telegrafist. Han kan jo morse. Nå skal jeg prøve å morse et ord. Skal vi se her. Vi ser det ordet som står der. Jeg kan si det, han hører ikke. Det vignett. Kalle, kan jeg morse et ord til deg? Morse? Ja. Du klar? Skal du ha pen? Go soft on me, da. Ja. Lenge siden sist. Du klar?
jeg jo ganske rusten selv også. Det kommer til deg. Det de der ku, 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 og så seti, seti. Y til y, y. Ok, ja. Ja, men ku og y, det merker du jo. Ku, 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 ku. Hvis du sa, hvis du får t-ku-ke-bær, ja, så det tittebær. Ja, sant. Sant, det vet du. Det ok, du klar? Ok. Tut, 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 tut. Tut, tut. Tut, tut, tut. Ja, det var ett ordet. Ja. Vignett. Mm. Bra. Mm. Men jeg skrev, jeg trodde det var vi, og så skjønte jeg ingenting. Mellomrom. Vi gnetter oss til forestilling. Hæ? Så står vi gnett. Jeg trodde det var en setning. Ja. Skal jeg ta med på deg, eller? Ja, du kan prøve. Jeg jo ikke så... Ok. Vi gjorde det lærte i når vi farger. Ja, det kan vi, ja. Fantastisk. Ekte telegraf. Du kan Hei. Jeg jo en ekte telegrafist, utdannet telegrafist i Forsvaret, og alle telegrafister med respekt for seg selv har ja, de har skal vi se. Morsenøkkel i har en morsenøkkel i iPhone format. Det din morsenøkkel. Her Morse-it. Appen, veldig grei, for der kan du øve deg. Og det er veldig lav lyd på den nå. Får vi med oss, hvis jeg holder den litt sånn. Hører du den? Ja. Er du klar? Ja. Da begynner vi. Så jeg skal bare ha det ordet foran meg, sånn for sikkert skyld. Det vet hvor langt jeg har kommet. Det har jeg jo ikke. Jeg lurer på om jeg hadde det ordet der, ja. Nå må jeg ikke... Kjedelig hvis det liksom, på grunn av det. Ja. Er du klar? Mhm. Fantastisk! Hæ? Ja. Are you talking to the horse? Spør en seer. Ikke meg. Ikke meg. Ja, det var bra. Nå, det var veldig lavt tempo, men når jeg var i kjøpesvaret så måtte jeg klare dette på 60 tegn i minuttet, minimum. Men jeg klarte 80. 60 tegn? Det var ikke mer enn 60 tegn. I minuttet, altså ett par sekunder. Vet du hva vodka var da? I flygingen? Ja. Som man skulle tro liksom... Det var 60 tegn i minuttet, det er ganske mye det. Vi er det 40. Ja, det er jo... Det er ganske mye det også. 40 tegn i minuttet? Ja. Ja. Men da er altså, jo... det er jo ikke på langt nær 60, men... Men 80 er liksom sånn... Da er det... Man bør klare 80. Man bør klare 80. Ja. Nei, vi har ikke sjans. Så hørte vi sånn opptak fra 2. verdenskrig og sånn, og der ligger det på 120 og sånn. Ja. To tegn i sekunden. Så kjapt. Du skal være så jævlig iskald når du sitter og skriver ned det beskjedene. Det du må være flink til er å bare hoppe over. Altså du må hoppe over når du ikke skjønner det, sant? Det var han... Men det jeg gjorde når du N, jeg har glemt N. Ja. Bare dreit i det, jeg må ikke tenke på det. Nei. Bare være klar for neste. Han befalet mitt sa at det er en fordel å være bakfull når du mottar morse. Da er man mye mer sånn likegyldig å gi faen når du henger ikke det opp i ting som potensielt kan ødelegge hele ordet. Og så er det liksom tradisjonelt sett litt sånn... feil, det der med alkohol og militær og sånt. Ja, ja. Men i en krigssituasjon... Nei, det er ikke det. Vet du hva? I hvert fall i kjøpesvaret, det er hånd i hanske. Jaha. Alkohol. Ja. De drikker i kjøpesvaret. De gjør det? Mye. Yes. Men aldri på jobb, da. Heimevern. Aldri på jobb, men når de er... Nei, men det er det jeg tenker på. Ikke aldri, ikke, ja, aldri drikker. Det er noen som drikker på jobb der også, men... Men poenget var at jeg tenkte at hvis det er krigssituasjon, stridssituasjon, og... og du merker at en fyr liksom er bedre når han er bakfull. Mm. Vil du ikke da som befel ha sagt at kanskje du drikker litt mer? Jo. Fordi at da slipper vi å bli skutt i ræven av en toppe du. Mm. Ja, jeg skjønner det. Ja, du skjønner det. Militæret har jo, de har jo
LSD, nei, ikke LSD, men amfetamin og morfinliggende. Sorry for at jeg lytter inn, men vi må ha en liten restart av systemet vårt, vi. Ja, vi må ha en restart av systemet. Så vi blir borte fra dette kameraet i sånn 15 sekunder. Oi! Jeg gjør det. Ja, men fint det. Vi snakket på andre siden. Om 15 sekunder? Nei, men altså at hvis de... Hvis, Er vi på? Ja. Hei. Velkommen tilbake. Dere skulle få svaret på om det var noen sketsjer vi har hatt lyst til å gjøre, men som vi aldri har fått gjennomført. Ikke har fått lov til å få gjennomført. Og det, I hvert fall den første jeg kommer på, I fjor så hadde vi en idé, fordi jeg har ikke sertifikat. Vi skulle ha en duell mellom meg og Kalle, og se hvem som kjører best bil av en som ikke har sertifikat en som full det fikk vi ikke lov til det ikke så rart egentlig nå må vi gå vekk fra scenen for nå skal det hemmelige prøver det hemmelige prøver den støyen var en feil hos VG-huset I går da Anne? Magnus, vent litt! Det det fortsatt. Men det veldig fint. Ja. Det det nå? Hvis vi får noen sånne beskjed, så må ikke du gå, for det den eneste maten vi kan snakke med de på. Åja. Ja, Magnus venter bare på oss. Han. Vi har litt støy på lyden vår, skjønner du? Du happy for å vente, du? Så rart jeg har det. Ja, forstår du det? Ja, det det. Det var det I går da. Hvor... Ja. Ok, takk. Skal jeg bare løpe og se om det ligger noen manus på scenekanten? Se hvert venstre på hjørnet.
Her var det ingenting. Var det manus du leter etter nå? Ja. Skulle gjerne ha tatt manus til jeg også skal øve. Til venstre på scenen. Har du ikke sett noen manus liggende her nå? Det lå en bunke her I stad, men... Det en slags manus. Skal vi se... Ja, det får duge forløpig. Jeg sikkert det noe annet her. Nei. Sånn. Se her. Hvert eneste ord som vi sier nøye kalkulert og planlagt. Ganske sprøtt. Bare juks. Her det veldig viktig at man ikke går. Vi spilte en pilot her, og da ble jeg gikk rundt foran når man så på sender. Så diger fyr, diger skygge, som passerte frem og tilbake foran her. Under programmet. Hei, altså. Ingen fra Rappa I bandlosjen. Viser det her en gang til? Jeg synes de så fine. Har du sett noe sånn videre? Gående inn mot den lusjen nå. Det vi skal gjøre nå at vi skal gå opp. La den andre overta kan gå ut her. Nei, det var det veldig mye. Skal vi bare stå og holde her da? Ja. Vi skal gå opp I andre etasje, her oppe. Her skal det være, her skal vi la den andre overta litt snakkingen om programmet. Vi skal ha en liten ekspertpanel som skal diskutere litt. Diskutere litt hvordan det her kommer til å gå mens vi øver, fordi vi har ikke lyst til å avsløre alle vitsene og påfunnene våre helt ennå. Det eneste heter Morten Heiseth som jobber I VG som skal leve I debatten. Karsten Kjellberg kommer jo. Hei! Hvordan går det? Det går bra. Så bra. Litt trøtt. Har du klart å låne? Jeg klart å ta av litt trøtt, så prater jeg litt med deg. Da får du få gå helt. Skal du få lov til? Har du det fint? Ja. Så bra. Jeg har det greit. Jeg gleder meg litt til å bli ferdig. Det skal jeg innrømme nå. Hvor sliten du? Ganske sliten. Hvor mye har du sovet I natt?
nästan 3 timmar. Ja, en vanlig så. Hur är det bond? Medical, 7 kanske? Ja, men det är över halvparten. Ja, under halvparten blir det. Ja, så. Men det är liksom någon få timmar till du ska gå på ordentlig TV-show live klockan 9:30. Men jag sovit så lite är du inte inmari nervös? Jo, jag tror jag bara har blivit liksom så trött att jag är förbi den nervositeten. Ja. Att nu är lite mer som kamp för att komma sig igenom. Men är det sånn som når fnisenivå när du blir skikkelig trött? Eller blir du sur? Nå, sist har jeg vært litt sur, ja. Og så fikk jeg lagt meg litt ned på i stad. Ikke sovet, men bare ligget litt. Og det, det hjalp ganske mye, så jeg bedre med det. Så jeg tror jeg kan bli fniset igjen. Jeg hadde en fniseperiode rundt sånn 4-tida i natt. Hva utløste fnisingen? Si det. Jeg tror jeg bare tenkte at jeg var mye morsommere enn det jeg egentlig var. Jeg skal aldri se de opptakene som mellom klokka 4:30 og 6:30 i dag morges. Det tror jeg aldri jeg skal se igjen, og håper jeg aldri blir begynt på. Fortrengningsboksen? Ja. Den, jeg husker veldig litt av hva jeg gjorde. Men, ja. Jeg må bare spørre deg om en ting. Ylvis-gutta sa i forkant av 24 timer live at de kom til å bli sure. Har de blitt sure? Ikke som jeg har sett. Men vi har jo vært veldig mye... Det har jo vært ofte enten de eller meg som har... Eller Kalle, som har liksom dratt showet. Ja. Så jeg har ikke egentlig sett så mye til det. Men de er veldig flinke på å holde maska. Det ble veldig mye lyd her. Hæ? Det ble veldig mye lyd her. Det her intro-musikken? Ja. Så vi skal la det spille litt, ja, så kan vi snakke litt mer etter det. Skal de øve på å danse, så det kommer til å bli litt musikk. Hvem best til å danse? Jeg vil si at Bård er den beste til å danse. Hvorfor det? Han er litt som smudere I bevegelsene. Mm. Han tror han liksom, ser litt bedre ut når han danser enn... men begge veldig flinke. Aldri veldig flinke. Men nå har de hatt kamera foran seg I 24 timer. Hvem av gutta mest glad I å få oppmerksomhet? Jeg tror de ganske like der. Jeg tror de har litt sånn elsk-hat-forhold til det. Men det sånn påtatt hat-forhold, eller det ekte? Jeg tror det litt ekte. Ja. Men så samtidig tror jeg de synes det veldig gøy å være med på noe som helt nytt. Ja. Og det jo det her. Det veldig noen banebrytende. Og det synes jeg de veldig spennende å få være med på. Men efter Amerikasuccéen och The Fox blev det liksom hatade kamera ännu mer då. Jag vet inte helt så bland det blev så mycket mer kanske tidvis. Men vad det som sker nu? Ja, vad det som sker nu på scenen? Nu ska vi öva på öppningsdansen. Vi har ju Bård har ju så grejer för att så gå över publiken på något på någon sån platix. Jeg tror de ganske spent på om det fungerer eller ikke. Jeg aner ikke om det skal sitte folk under der. Må se litt her. Da. For det som kommer til å skje nå at vi skal stå her og prate litt om Ylvis, mens øvingen her foregår. Så de får ikke slippe helt unna, men de skal prate om det og ikke med dem. Så vi ser hva som skjer nå. Er ikke redd for å falle ned? Hæ? Det så skummelt ut. Ja, det ser veldig ut. Det var, jeg tror egentlig det har vært noen planer om at vi skulle være oppe I lysetrådet, men det var noen HMS-sak som fikk ikke lov. Nei. Men vent, du må stå her litt, musikken stopper. Her står de på scenen og øver. En liten smakebit av starten. Dette det jo veldig, det veldig, veldig viktig at jeg synger. Det ofte de bruker 2-3... Eller før har de ofte brukt 2-3 ganger på åpningsdansen og sitte. At de har hatt det nytt. Nå har de bare en mulighet. Thank you.
lang intro. Veldig lang intro. Jeg tror noen ganger så angrer de litt på at de valgte å begynne med sånn åpningsdans, fordi det det de bruker desidert mest tid på å øve hver eneste uke. Og så det en del som på en måte... Jeg tror ikke så mange legger merke til det at det en veldig ny dans hver gang. Jeg må bare spørre deg kort før du får dra. Dere jobber jo sammen. Hvordan ble du kjent med brødrene? Det var... Jeg begynte faktisk som praksiselev. Så det liksom den titelen jeg bare har fått videre I selve programmet. Men jeg gikk på en skole som heter Westerdals. Skulle ha praksis I TV-produksjon. Hadde lyst til å jobbe med de folka som var I... Eller skulle være I produksjonen av det nye Ylvis-programmet. Og så har jeg bare blitt der, egentlig, etter det. Tror du at dere kommer til å bli leie av hverandre etter at 24 timer Ylvis Live på VGTV ferdig og premieren på programmet ferdig? Ja, jeg veldig spent på den premierefesten. Om jeg slukner med en gang, eller så blir jeg sikkert sint. Det helt til slutt, jeg må bare si fra, fordi at I kveld skal Folketeatret her fylles opp med masse folk. Det jo Ylvis Live for første gang, og det liksom forskjellen fra Ylvis-programmet fra før. Og har du lyst til å se på det, så kan du sende en begrunnelse på Twitter eller I VGs direkte feed, der du begrunner kort hvorfor du har lyst til å komme hit I salen I kveld og se på. Vi har fortsatt noen billetter, ikke helt sånn super duper dritbra plassbilletter, men bra det. Men og så må, skal jeg spørre deg, helt til slutt, har du sett låta Kjempeform? Ja, det en god bit. En gammel god bit. Gammel god bit. Fire sveiser. Fire sveiser. Jeg tror vi må kaste på oss litt gjensyn av den, ja, før vi får gjester her I panelet. Kjempeform. Jeg på topp. Jeg på bånd. Din skyld. At det sånn. Barometret står på storm Jeg I kjempeform Jeg kan ikke ligge Jeg kan ikke gå Jeg kan ikke løpe Jeg kan ikke stå Vrir meg som en orm Jeg I kjempeform Du sier ja Du sier nei Snur helt opp ned på meg Hele jenta smaker sex Jeg skal nok ta deg lille heks Jeg kald Jeg varm, jeg full av kjempesjarm Tar deg med storm Jeg I kjempeform Kom igjen! Ja da! Og kom! Yes! Og kom igjen! Ja da da! Yes sir! Jeg på topp, jeg på bånd Din skyld, at det sånn Barometret står på storm Baby, jeg I kjempeform Jeg kan ikke ligge, jeg kan ikke gå Jeg kan ikke løpe, jeg kan ikke stå Vrir meg som en orm Jeg I kjempeform Du sier ja, du sier nei Så helt opp ned på meg Hele jenta smaker sex Jeg skal nok ta deg, lille heks Jeg kald Jeg varm, jeg full av kjempesjarm Tar deg med storm Jeg I kjempeform Åh, kjempeform Ja, kjempeform Åh, I kjempeform Ja, kjempeform Kjempeform Da vi tilbake fra VGTVs paneldel om Ylvis For nå har vi latt Magnus og Ylvis-gutta fått litt fri For de øver på sendinga som går av stabelen her I kveld klokka 21:30 fra Folketeatret Og som jeg sa I sted, jeg må bare minne om det igjen Har du lyst til å komme hit I kveld og se på Ylvis Så skal du faktisk få mulighet til det Det eneste du trenger å gjøre å begrunne hvorfor du har lyst Legg det ut på Instagram, Twitter eller I VGs direkte feed Som ligger ut på vg.no Kort begrunnelse hvorfor du har lyst til å komme Så det stor mulighet for at du får mulighet til akkurat det Kort, jeg må bare introdusere de som står her Johanna Grønneberg, Ingevild Dyfelsdal og Markus Husby Dere med meg for å snakke om Ylvis, ikke med dem Velkommen Takk Har det fint? Veldig du, Hvor var dere første gang dere så The Fox? Jeg var I USA, og så ringte en amerikansk venn av meg og sa Du,
det noen sånne revegutter, mm. så tror de at amerikanerne tror vi kjenner alle I Norge, alle kjenner hverandre. Så sånn, du kjenner sikkert de, eller? De driver og synger om reven, og da... Og de kjente det, eller? Nei. Nei, men du latt det. Jeg sa jeg gjorde det. Men selvfølgelig ljuger vi sånn. Ja, ja. Ja, det var sagt. Ingevild og Markus, hvor var dere den første gang dere så The Fox? Jeg var på jobb, og jeg kan ikke hevde at jeg lukta liksom, verdens suksess I det øyeblikket jeg så det. Hva det, Markus? Jeg var på jobb, jeg også. Men det litt sånn samme som Ingevild, det var liksom ikke noen sånn umiddelbar suksessfaktor, men vi oppdaget jo det litt etter hvert, da. Ja, for det tok meg nemlig en måned før jeg så det, for jeg orket jo løst å se som noe fortsatt på internet, men når jeg så det, så synes jeg det var innmari gøy. Nå har det rundet nesten 449 millioner klikk på YouTube. I fjor var det liksom verdensrekord av YouTube-videoer sett noen gang. Det kom på tredje plass på Billboard-lista, tre uker på rad. Mulighet til å feile noe, forresten. Men vi må... Sjette plass var det. Vi må koste på oss et lite gjensyn med The Fox. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? Chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more? How will you speak to that horse? What does the frog say? What the frog say? Velkommen tilbake til VGTVs Ylvis-sending. Akkurat nå, så hvis du har fulgt med I nesten 20 timer med Ylvis, så du sikkert, da kan du være ganske glad, for da du sikkert litt lei av Ylvis, for det ganske mange timer, og du sikkert kjempetrøyt. Nå har jeg med meg et fyrverkeri av et panel for å snakke om Ylvis. Jeg har jo det. Johanna, Ingevild og Markus, velkommen tilbake igjen. Takk. Vi så akkurat The Fox, som jo liksom den utløsende årsaken til at Ylvis så stor som de I dag, og som grunnen til at det kunne ta stor spenning til at I kveld premiere på Ylvis
liveshow her fra Folketeatret. Vi snakket akkurat litt om hvor dere var første gang dere så Ylvis, men Johanna, Ingvild og Markus. Jeg spør dere igjen, trodde dere at det kom til å bli en umiddelbar verdenshit når den kom? Jeg trodde ikke det. Nei, altså jeg satt og jobbet I det vi kaller realtidssirkelen på VG, hvor du dekker de løpende nyhetene, og den uka der så var det sånn fra dag til dag, så skjønte man at noe var I gjære, for det var sånn, nå det 3 millioner, nå det 4 millioner, altså det gikk så fort da. Ja, fortell litt om det, hvordan det var på VG når det her ting begynte å eskalere med reven. For oss det jo veldig takknemlig, det ble jo det blomstret I kreativiteten blant VG-journalister og sjefer den uka der. Med god Da, ikke på ordspill, men det var sånn, hva sier egentlig reven, hadde vi vel, ganske kjapt. Og så var det, hvordan reagerer reven på revesangen, det var... Ja, og så det liksom, jeg tror det var liksom før og etter Ylvis-dekning også. Ja. For jeg husker på, det var en av managerene, kontaktpersonen til Ylvis, og de begynte å lure etterpå om vi skrev noe annet enn The Fox og Ylvis, om vi skrev noe annet. Ja. Og den tiden der, så trodde jeg vi gjorde det, altså. Det var liksom, det var... Jeg jobbet heltid med å skrive om Ylvis og The Fox, og uansett hvor... tull at det høres ut, så var det jo... Det men ble det drittlig? Jeg synes det var gøy hele veien. Nei, det blir jo drittlig, for folk var jo så sinnssykt interessert I det. Jeg satt litt, og før jeg kom inn, så satt jeg og kikket på de sakene jeg skrev, og så det jo alt den like stolt over, det skal jo sies, men... Hva det minst stolt over, Markus? Jeg vet ikke, men jeg husker på, vi gikk live da Ylvis-programmet landet, fra Ellen DeGeneres show og da sto vi der veldig lenge og vi satt og kikket på flytiden og landet, det var som liksom kongen skulle lande for første gang I Norge da. Det klippet har vi skal se på etterpå, det tror jeg folk vil glede seg det for da Markus på flyplassen skal snakke mye hvis de ikke så veldig snakkesalig, og det skal ikke få se snart og så folk på, Markus? Ja, folk, det var liksom det mest lese sakene de uka var Ylvis, uansett hva vi skrev. Og det litt sånn, ja, det som du sier at vi liksom tok ut spektret av saker da. Og husk på VGTV hadde jo en sånn 24-timers live-feed fra Hva sier reven egentlig, der de hadde da en sånn, et kamera fra et sånn reveri. Jeg vet ikke hvor, jeg husker ikke hvor det var I farten, men det liksom sier litt sånn om både galskapen blant publikum og ikke minst presse da. Men det liksom det samme som at Jeg tror Norge var liksom sulteforet på utenlands suksess, og det fikk det med gjennom folk. Johanna, du som ikke satt I VG-huset og så det her fra utsida, hvordan oppfattet du dekningen på rundt The Fox og Ylvis? I USA så blir vi jo veldig sånn stolte nordmenn som veldig, veldig stolte, og det kan være hva som helst. Så den var sånn, ok, 2 stykker med revekostymer som synger om hva reven sier, den kjøper vi. Vi så stolte, og jeg gikk rundt og var sånn, ja da, dette har vi produsert, dette landet vårt, dette har vi kommet med. Så var det, begynte det å bli litt sånn, what do you guys smoke over there? Så var det sånn, drit I det, dette jo ekte norsk. Så jeg snakket veldig mye om dyrene, jeg sa at det handler om dyrene, faktisk. Ingvild, hvordan tror, fikk du noen tilbakemeldinger fra folk som leste sakene på VG-nett om hvordan de oppfattet dekningen til VG om Ylvis? Nei, jeg gjorde ikke det, men jeg vil anta at det var som det alltid når vi kjører masse dekning av en ting, at noen kjører sånn, hvor kommer Ylvis-filtret? Kan dere ikke innføre et filter så vi slipper disse sakene? Ikke sant. Det høres ut som det skal gjøre dans. Det er bare å telle opp til dans. Greia at bak her nå så øver Ylvis. Det grunnen til at vi står her. Vi har 2 timer fri, for Ylvis-gutta skal vi øve. Vi har ikke lov til å vise så veldig mye, men dere får høre litt og se små glimt av det. Og nå det mest sannsynlig en liten dans. Vi kan røpe at det noe koreografi. Noe koreografi det. Men du, nå står vi ikke så langt fra gutta, og sånn, det jo liksom verdensstjerner I Norge og sånn. Hvis vi ser liksom I retrospekt, hvor stor stjerne var liksom Ylvis mens det pågikk som verst? Kan vi sammenligne med noen andre artister Norge har hatt I utlandet eller andre suksesser? Problemet her med Ylvis at det ikke så veldig mange I USA som vet hvem de uten revekostyme. Dette en mulighet, vi må se på som en mulighet. Nå kan hvem som helst egentlig ta på seg sånn revedrakt og dra til Hollywood, snakke litt sånn halvamerikansk norsk. Ja. Og det funker, for da du The Fox. Vi kan alle være The Fox. For Johanna, du har ditt eget radioprogram. Ja, på Radio Norge. På Radio Norge. Ja. Der du hadde en spalte der du dro ut I Amerika og spurte folk hvem de var. Ja, vil du høre det? Jeg vil veldig gjerne høre det. Jeg tok meg bildet av Ylvis, og så sa jeg, hei, prøv å gjette hva disse gutta driver med. Ja. Og de var veldig klare I meningen sin, men det var ikke det jeg trodde det skulle bli. Vi spiller høyt, vi har ikke så avansert teknikk her. Høyt. Vi prøver. I think they're two clowns that think they're badass, and they're just trying to be badass. I don't know what they do. I'm not real sure. You know what? I'm just going to end it here. I don't really care. How about that? I just don't even care. They
probably designed leather jackets and turtlenecks with zippers on it. I think that they were recently married and they look like they're extremely in love, which is a good thing. I mean, love is very important in a marriage these days. And I mean, I'm okay with all kinds of marriage. So I think that, hallelujah. Congratulations, guys. You want to be American? Altså, det var det jeg fikk. Det var det du fikk? Ja. Hun aksepterte til og med giftemål med brødre. Ja, hun antok at de var brødre. Hun trodde det var et par. Så jeg tenker at vi må bare snu det til at dette positivt. Vi kan alle være The Fox. Vi kan alle være en del av Ylvis. Ja, det jo noe med at de nådde jo nesten aha-høyder en kort stund. Ja. Men forskjellen jo, som du påpeker, at aha var et band godt etablert etter hvert. Og folk, altså Morten Harket lik aha. Det får vi jo ikke med de revedraktene. Men I fenomen så tenkte vi jo litt sånn Gangnam Style med en gang, at det var en ny sånn viralt rus som spredde seg over verden. Tror vi at den her suksessen her kan gjentas med Ylvis-brødrene? Ingevild, vi leste jo at de skulle slippe noen nye låter med Stargate og sånt. Hva tror vi? Altså, det sjans for at du får liksom, en ny The Fox? Det blir feil å si nei, fordi du kan jo bli truffet av lynet 20 ganger og vinner lotto 3 ganger. Liksom. Men jeg tror det ekstremt små sjans for det, og det tror jeg de mest av alt også veldig innforstått med. De sa jo det da jeg intervjuet dem forrige uke, at de tror på ingen måte at det noensinne kommer til å komme en ny... Men det falsk beskjedenhet, eller går det innerst inn og håper på? Jeg vil ha en ny The Fox, jeg vil ha en ny The Fox. Jeg tror de tenker sånn. Så ble vi så store, så fikk vi komme på alle disse showene. Den suksessen, og så mye drevet kostyme. Det noe at det var så mye sært, ikke sant, som sammenfalt på en gang. Det var timing, det var produksjonen, det var musikkvideoen, det var liksom... Hvordan skal du få alle de tingene til å falle sammen igjen med et viralt fenomen? Altså... De har jo lagt en bråte kjempekule sanger før, som bare på et eller annet vis ikke har spredt seg, da. Fordi det kanskje ikke var sært nok, eller hvem vet hva som får noe til å brenne og andre ting ikke til å brenne. Markus, de hadde jo manager I USA, som alle store stjerner har hatt. Du har kanskje hatt det selv, Jonne? Ja, ja. Har du det fortsatt? Ja, vi stod team på 4 stykker bak. Har du fortsatt manager I USA? The managers, vet ikke om det det, men de har fortsatt, de står fortsatt oppført med 3 agenter. Så det, men det tror jeg mer sånn hvis du vil ha dem til et slags jobbevent I USA. Men så det jo spørsmålet nå når de kommer ut med den nye låten som de også har gjort med Stargate, om det på en måte tar av litt igjen USA da. Jeg tviler vel på at det kommer til å bli like stort som sist, men da kanskje det kan liksom blusse opp litt igjen USA, selv om jeg har min tvil om. Jeg husker at du snakket litt om, når det stod på som vers, at de burde liksom avlyse hele talkshowet sitt og lage liksom Ylvis I USA, at de burde lage en reality-serie I stedet for. Tror vi fremdeles at det hadde vært en god idé? Da, ja. Da hadde det vært en god idé. Ikke nå? Med dyreperspektiv. Med dyreperspektiv. Ja. Spørs jo, det jo liksom, det jo sånn de sa den gangen. Nå litt for å se. Nei, det var sånn de sa selv og at de hadde ikke noen forhåpning om at det skulle være liksom for evig, og sånn som Bård sa, og neste uke så kommer det en ulv fra Finland og tar over og greia. Og det jo litt det som med YouTube også. Ja. De hadde sin 15 minutes of fame. Nå det en hund som kledd ut som en edderkopp. Ja. Altså det det som liksom den virale... Det går fort I den virale verden. Ja, absolutt. Ja. En av de tingene som liksom virkelig satt fart på karrieren til Ylvis I USA var under en av opptredene deres, under Dancing with the Stars, altså amerikanske svar på Skal vi danse? Da var liksom det tordnet løs, etter det så braka det inn med talkshows og store ting som vi en gang, ja, kan bare drømme om. Vi må ta en titt på da Ylvis opptrådde på Dancing with the Stars. The duo who took the world by storm with the song that has more than 240 million hits and counting. With What Does the Fox Say? Let's hear it for Ylvis. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Happy, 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 ho!
fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by Morse? Morse, Morse. What does the frog say? What the fox say? What the fox say? What does the fox say? The secret of the fox, ancient mystery, somewhere deep in the woods, I know you're hiding. What is your sound? What does the fox say? What does the fox say? Ding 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 ding. What the fox say? What does the fox say? Det var da Ylvis under Dancing with the Stars I Amerika, og grunnen til at jeg står her nå med Ingvild, Johanna, feil rekkefølge, men Johanna, Ingvild og Markus, for at vi snakker om Ylvis, ikke med Ylvis, for Ylvis har en velfortjent pause etter nesten 20 timer på VGTV. Bak oss her foregår det øvinga, som sagt, I Folketeatret I kveld klokka 9:30, smeller altså I gang med Ylvis live. Fremdeles noen billetter igjen. Har du lyst til å komme? Skal du få det av? Det eneste du trenger å gjøre på Twitter, Instagram eller VGs direkte studio. Begrunn kort hvorfor akkurat du har lyst til det. Hashtag det myndigvis. Så skal vi trekke ut to stykker som får komme mot slutten av denne panelpraten. Kanskje ikke de beste kremplassene, men gode plasser blir det. Janne, Ingevild og Markus, vi skal snakke litt om myndigvis og det fokus igjen. Det litt kjipt når vi først får oppmerksomhet I det store utlandet at det blir med de to gutter som klær seg som ræva og sier rare ting. Men det som gøy med det, hvis man skal se på det positive, at da jeg var på Halloween party, så var alle kledd ut som The Fox. Og det var egentlig bare jeg som hadde rett til å være det, for jeg norsk. Men det som var litt morsomt, at de kostymene de hadde var jo ikke rævekostymer, det var ekorn- og bjørnkostymer. Hva historien bak det, Markus? Nei, det ikke noen lang historie bak det, men de lånte faktisk av Norsk Filminstitutt, og så ballet det bare på seg, så... Det litt morsomt Ikke anatomisk korrekt. Ikke anatomisk korrekt. Det funker jo I USA. Nå det noen lytere bak her igjen. De driver og snakker. Hvis dere lurer på forstyrrelsene, så det altså da forberedelsene til kveldens show. Det ser veldig spennende ut. Det ser veldig spennende ut. Jeg synes det egentlig litt overleit. Altså, vi gjør ikke meg når vi blir kjent for en sånn en. Fordi vi vel ikke kjent for å ha massivt med humor, sånn I utlandet. Det ikke sånn, nordmenn, å ja, dere så kule og sånn. Så jeg tenker at det egentlig synes jeg kjempefint. At du får vist at det litt sånn selgerunni og humor I norsk folk. Men tror dere at det var liksom humoraspektet, eller at det var en hit som slo an at det ble en internasjonal suksess. Det så sært. Det så sært. Det derfor de sa liksom, hva røyker dere der borte? Altså, det så sært. Ja. Men det ikke så godt, selvfølgelig. Det grev, selvfølgelig. Nei, men altså, jeg tenker at det var den kombinasjonen av veldig mange rare faktorer, da. Og det hadde nok ikke blitt så stor hit, hadde jo bare tatt en av de elementene. Men det jo ekstremt velprodusert og ser kjempeproft ut, og det en kul tekst, og det jævlig nynnbart og sangbart. Og så har du Stargate slenger, liksom Stargate I mixen, drysser litt stjernestøv, da... For alle aldre. Jeg husker fortsatt på da det hadde gått en liten stund, og du snakket om liksom, når du forstår det, så det blir stort. Og for meg så husker jeg på det var når VG hadde sånn sommerfest, og Asbjørn Slettemø ikke var DJ, og slo på The Fox. Og da liksom folk hadde drukket litt for mye og alt mulig, og det var helt sinnssykt god stemning. Altså det er jo en fengende låt. Så det det som men det sosialt akseptert å spille The Fox på fest? Ikke nå, men det var jo det i halvt års tid. Helt uten skam? Ja, ja.
Altså, det kommer vel på hvor mye du hadde inntatt før den ble satt på, men det var jo skamløs allsang, og ingen kunne jo akkurat når du sier hva av disse... Jeg tror det en ting å spille, en annen ting å ha en egen dans, tror jeg, ja. Som du fremfører, sånn helt korrekt. Det funker i USA. Tipper litt over. Ja, tipper litt over. Men hvordan har liksom Ylvis-brødrenes posisjon forandret seg i Norge etter The Fox? Har jo fått en viss mer respekt, ironisk nok. De har jo hatt en suksess i utlandet som... tidligere bare aha hadde før nu Nico Vince har gått forbi dem så det jo litt morsomt nu var jo Nico Vince på Ellen DeGeneres show i natt så det jo litt morsomt at man kan si at de går i fotsporene tydeligvis, men de gjør mye av det samme på en mer seriøs måte, men absolutt tydeligvis har med respekt i Norge. Men jeg tenker at Ylvis har egentlig alltid hatt respekt i Norge. De har jo alltid hatt suksess i Norge. Ja. Så forskjellen med The Fox var jo liksom at vi begynte å se på dem med litt nye øyne fordi de klarte å få suksess i utlandet, og det synes vi så ekstremt imponerende at noen klarer. Jeg tenker de amerikanske artistene veldig flinke på å hjelpe hverandre opp, featurer på hverandres album, så nå ser jeg for meg Nico og Vince i beste featuring The Fox. Yes. Ikke sant? Eller God idé, da. Så jeg slenger dem ut. Men jeg tenker, Markus, i forhold til liksom VG for eksempel, som har, man tenker jo litt når man skriver om kjendiser og underholdning og sånne ting, man skal jo forholde seg til tekstreklameplakater og ikke promotere dem for mye. Mm. Sånn som vi gjør nå, 24 timer live i forkant av et show på TV Norge. Si det litt om hvor store stjerner de er. Ja, det gjør det jo, men det er jo morsomt å følge dem 24 timer nå. Jeg har sett litt på det i dag, og de blir vekt opp med vann, og de blir vekt opp med plagsomme fans, kanskje. Altså, de må ha det litt gøy, jo. Ja. Så, nå skjer det ting bak igjen. Nå er det viktig at du ikke går i veien. Var det noen av dere som så de parodivideoene, eller fanvideoene, som ble lagd av fans som ble sendt inn fra verden over? Jeg så et par av dem, husker ingen noen, men jeg synes det var kjempegøy da det skjedde. Ja. Litt rart å lage parodi på en parodi? Ja, så du det, Markus? Ja, jeg så noen parodier, men så så jeg det orkestret, eller det på fotballbanen som spilte Fox, det husker jeg på veldig godt. Jo, Så er det jo litt sånn at da er det jo da du forsvarer at det er en hit. Men altså, da er det veldig øyelig. Du, jeg tror i stedet for at vi snakker om det, så vil vi heller ta en titt på en av fanvideoene som ble sendt inn av The Fox. Meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, the frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the frog say? And digging holes, tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more? How will you speak to that? What does the frog say? Shut it down! What the frog say? What does the fox say? The sea.
Det var en av mange videofans sendt inn på YouTube av parodien av The Fox av Ylvis. Og nå ser jeg her med programleder Jonna Grønberg, TV-anmelder og TV-journalist Ingvild Dyffesdal og rampelysjournalist Markus Husby. Hyggelig å ha dere her. Men en ting som jeg synes er litt deilig, for hvor mange år skrek ikke Trine Grung over at hun var på Oprah Winfrey Show? Det var i 100 år, og endelig kom det noen og tok over trona og gikk på, det var på tide. Alle andre talkshows. Det var så gøy, det. Ja, det var gøy. Herregud! Ja, det veldig artig. Vi skrøt ikke så mye av det heller, egentlig. Nei, det det. Man skal ikke skryte så mye. Man skal ikke skryte så mye. Men i hvert fall, det var en annen nordmann som kom på et stort amerikansk talkshow, eller andre nordmenn som kom på et stort amerikansk talkshow, nemlig Jimmy Fallon Show and Ellen DeGeneres Show, som veldig vanskelig å si. Vi må snakke litt om det, tenker jeg. For Ingvild, hvor stort det at en nordmenn liksom får være liksom headliner på et av verdens største talkshows? Det jo klart det betyr enormt mye for deres suksess over there, yeah. Som det heter. Altså Ellen DeGeneres jo blant Amerikas, som jeg liker å si, største dag-talkshows. Yeah. Jeg tror den ligger på topp 5 normalt, kanskje av og til slått av sånn type Dr. Phil. Mm. Men de har 3 millioner seere i USA og... kanskje enda mer, for de sender også i Kanada. Men folk forbinder jo ofte daytime TV med trash TV. Liksom Ellen DeGeneres trash talkshow, eller det faktisk ganske bra talkshow? Nei, hun jo, altså, hva skal jeg si, anerkjent. Hun jo anerkjent innenfor sin nisje. Hun gjør det jo med glimt i øyet. Hun jo ikke en seriøs talkshow-host, men hun jo kanskje litt mer i Ulve-stilen selv. Og hun jo kjent for å plukke opp sånne virale fenomener, da. Så har hun alltid vært god på det. Ja. For det en ting for en norsk artist å være på et amerikansk show og være det musikalske innslaget som bare puttet der av produsenten og programlederen introduserer. Det noe annet når du på en måte det innslaget som du merker at programlederen har vært med på å ta inn selv, og som hun eller han tar stor del i, og sånn som Ellen gjorde, liksom danser med og har lært seg hele dansen, har lært seg låta. Det dødsgøy. Det dødsgøy for oss nordmenn. Ja, når du har vært programleder i MTV, bodd i USA og jobbet i de store statene, det å være liksom gjest i talkshow i Norge jo en ting. Men hvordan det å være liksom gjest i talkshow i Amerika i forhold til Norge, så det liksom helt sykt mye mer proft. Ja, veldig proft. Hvordan funker det? Å være gjest? Ja. Nå har jo ikke jeg vært så heldig å være gjest på Ellen, men... Men du jobber jo i amerikansk TV-bransje. Ja, ja, og MTV absolutt sånn. Ja. Det noe helt annet å lage TV i USA. Det føles mye større, det føles... Og det veldig lett å få veldig stort hode av det. Så jeg har alltid sagt at jeg var glad for at jeg kunne komme hjem til Norge, ta med stilett til Ellen og løse håret, knatt alt det, men... og ro litt grann ned, bli litt norsk. Ja. Og det synes jeg Ylvis har faktisk utrolig bra, for det har vært liksom... De like mye norske og The Fox, og som vi kjenner dem hele tiden, og representerer Norge på så kul måte. For det ikke alltid så gøy å være Trine Grung og komme hjem. Sa jeg det ut? Ja, det sa det. Jeg sa det. For jeg tenker, i Norge så har vi talkshow, der det God Morgen Norge, vi har Peter Moibresko kommer litt snart for å fortelle litt om live-tv, og vi har liksom en hel rekke av det, og der det jo ofte at vi har tid, og det liksom lite folk å ta av, og så må man kaste noen i siste liten. Det sånn i Amerika, eller det veldig gjennomtenkt der, kanskje? Veldig gjennomtenkt, det faktisk det. Og hvis det skal se ut som det ikke gjennomtenkt, så det enda mer gjennomtenkt. Ja, det sånn, opps, hva gjør vi nå? Det har vært veldig planlagt. Så det ingenting som skjer på halv tolv der, i det hele tatt. Markus, hvor stolt tror du vi blir når nordmenn får liksom, sette seg ned i sofaen til store amerikanske stjerner og prate ut om suksessen? Nei, altså nordmenn jo veldig glad i suksess i utlandet. Ja. Mye på grunn av at vi sikkert ikke har hatt så mye av det. Ja. Og så det litt sånn når sikkert alle har vært i staten og liksom, ja, Norge, så begynner det å bestemme nyn på Take On Me. Altså, å ja, det er det. Og så tenker jeg da, når det er det siste vi liksom har som... er knyttet til landet, så var det jo bra at vi fikk da en rævesang da. Og så nå har vi jo Nico Vins også. Men hvor langt tror du effekten være? Hvor langt var det? Altså, hvor lenge kan vi si Norge og de sier What does the fuck say? Ikke den over? Den over? Nei. Det kan du bruke fortsatt. Bruke fortsatt? Ja. Fordi når du sier at du fra Norge, så tror veldig mange når du sier I'm from Norway, så tror du at du sier no way. Og så det sånn, nei, Norge, Norway. Og så må du si liksom, ja, ved siden av Sverige og... Før så måtte man si liksom, synge på aha, og nå så det bare The Fox. Det bare lenge. Vi må ta en liten titt på da Ylvis gjesta Ellen DeGeneres Show. Det så mye bråk her, for det er snart premiere. Ta en titt på det. Please welcome all the way from Norway, Ylvis, everybody! Oh, you don't know how excited I am that you're both here. Okay, who's Bard, who's Vigard? I'm Bard, who's Vigard. Bard and Vigard. Yeah. And do you, you're brothers, and do you have other siblings? Yeah, we have one.
When he's actually flying helicopters in Portland. Oh, he lives in Portland? Yeah. It's not far away. I see. Well, and does he sing as well? I'm sure he does. He does sing. Not like this, but he does sing, yeah. Right. So you did this. You have a variety show in Norway, right? Yeah. Is it a variety show or a talk show? It's a talk show. It's mainly a talk show. It's a talk show. We've done some variety shows and stage shows, but this whole video is a part of a talk show. Okay. Yeah. So this was, you've been on 2 years, and this was to launch your third season, right? That's right. And you purposely tried to make it bad, and look what you've done. Did you try? I mean, that was the intention, right? It's a funny story, because this is actually a favor, because the guys that helped us produce it, that's a production team called Stargate, and they're Norwegians, and they've like made big hits, Beyonce and Rihanna and whatnot. Yeah. And they asked us to do them a favor, and we asked them to do us a favor in return. So we thought, okay, if we give them a crap idea, and we bring it back to the talk show in Norway and say, sorry guys, we had our window, we could have made a big hit, but we screwed up, and we made a song about a fox. We made this. Yeah. And it kind of backfired. And you wrote all the lyrics, you wrote everything. Yeah. Right? Mm-hmm. And then the video, is marijuana legal in Norway? No. The fun fact is that marijuana, you know, it's actually called in Norwegian, it's the Norwegian word for fox. Yeah. So if you take like a smoke, that's called taking a fox. Yeah, taking a fox. Actually. Now it makes sense. Now it all makes sense. You've answered my question. Yeah. All right, so I would like to know what the fox says. I would like to sing with you, if that's okay. This would be like the biggest joy in the world. Do you know the lyrics? Do you know how to do it? I don't know how to pronounce them exactly. Most people, they read the lyrics and they go like ring-a-ding-a-ding-a-ding, but you have to, you know, if you're going to perform it, you really have to put a lot of How's it go? Love. It's like ring-a-ding-a-ding-a-ding, ring-a-ding-a-ding-a-ding, ring-a-ding-a-ding-a-ding. No, not the ring, no. You have to use the N. There are your mics, and I have a very special silver one, and let's go tell everybody what the fox says. I think they know the lyrics too, so here we go. Over here. This is exciting. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seals go ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. Come on! What does the fox say? Det var Ylvis-gutta på Ellen DeGeneres Show. Det er en stund siden, og det var Amerika. Snart går den på her. Så derfor det kanskje kan komme litt bråk, fordi vi står her og har... De har to velfortjente, kanskje ikke to timer, men nesten. Pause etter å ha blitt fulgt med kamera I 20 timer, fordi klokka 9:30 I kveld så det premiere på I kveld med Ylvis live fra Folketeatret I Oslo. Har du skikkelig, skikkelig, skikkelig lyst til å komme og se det her, så skal du selvfølgelig få lov. Det eneste du trenger å gjøre å begrunne kort hvorfor akkurat du skal komme til Folketeatret. Lover ikke kremplasser, men du skal få plasser. Gjør det på Twitter, altså begrunnelser, eller Instagram, eller VGs direkte studio, som du kan finne på beklager, www.vg.no, og begrunne det. Johanna, skal du dit I kveld? Det var langt. Jeg skal ikke det, men det bare fordi jeg har et sykt barn. Ja, men du skulle egentlig. Ellers så skulle jeg gjort det. Tror du det hadde blitt bra? Tror du det blir bra? Ja. Ja, absolutt. Du, det vi akkurat så var Ellen DeGeneres Show. Ingevild, du snakket litt om det I sammen, men jeg må bare spørre deg en. Hvor stort det at nordmenn er med på et sånt amerikansk, stort, internasjonalt talkshow? Det
det betyder mycket för nettop succén I det landet där det blir sent. Ja. Inte så mycket för oss. Vi sitter ju bara och syns det är jättekult och sender klipp till varandra. Mm. Men Ellen DeGeneres har runt 3 miljoner seere och är bland de bästa eller mest sette dagtid talkshowen I USA, så det betyder mycket. Markus, tror du, altså, journalist vant å omgås kjendiser, så kanskje litt ikke så affektert av akkurat det her, men nå når folk liksom møter Elvis på gata, eller vi ser dem på flyplassen, tror du at det liksom enda større, og bare, herregud, der Elvis enn det var før Amerikasuksessen? Ja, det tror jeg. Men det jo liksom sånn, all synes jo det litt morsomt med kjendiser, selv om de innrømmer at det ikke det. Og det jeg tror Ylvis merker nå, at de har fått liksom en fanskare, I hvert fall over store deler av verden. Mm. Og det så noen når de ga ut den boka, og den reveboka basert på sangen, for å melke den kua litt mer økonomisk. Da. Vet du hvor mye penger de har tjent på sangen? De sier jo at det... Nei, vi har ikke tjent noen penger, men de må jo ha tjent mer penger på det her enn å selge en kopp kaffe. De har tjent... jeg tror nok de har tjent, eller vet at de har tjent mindre enn det folk flest tror. Ja. Altså folk flest tror at nå... kan jag bara läna sig tillbaka och köpa Norge. Ja, men det har dem. Alltså Är det liksom norskt också att säga si att man liksom inte för att det passar ju inte dem att säga si som de kan inte säga si sån. De har mycket pengar. Det är nästa år där önskar på när vi kan se vad de har känt, men när de vet att en Spotify-spilling utbetalar 0,06 öre och det ska delas på då brødrene og låtskriver og Stargate og et cetera, så blir det så mye penger, men for alle de har blitt millionære på The Fox, det vel litt å underdrive. Jeg tror jo, altså da jeg snakket med dem forrige uke, så var virket det relativt genuint da Bård var sånn altså vi snakker egentlig aldri om økonomi, men jeg har egentlig kjempelyst til å snakke om økonomien til The Fox, fordi det så utrolig mye mindre enn folk tror. Og han mente at folk burde lage en dokumentar om hvor dårlig kål det for folk som, altså musikere da, som baserer seg på inntekter fra det der. Og selvfølgelig, jeg mener jo ikke at vi ikke skal tro de har tjent noen penger på det, men jeg tror jo også at det har betydd mest for karrieren deres enn altså ren kroner og øre. Og så ikke minst sa de jo at det har jo økt ekstremt med underlige henvendelser fra folk over hele verden. Og her hjemme så hadde vel Bård opplevd å komme hjem med at det sto en mor og en datter I hagen dem, så han kom hjem med sin egen familie. Og spurte liksom, ja, jeg håper ikke dette går inn på privatlivets fred. Hva skal man si da? Det går ikke. Det var ikke noe nei med det. Så det må jo være en underlig opplevelse å få de der koko-henvendelsene fra... Men nå holdt jeg på å bruke noe jeg ikke skal bruke. Melker du suksessen godt nok? Jeg tenker hvis det hadde vært meg, så hadde jeg liksom gått I revkostyme på jobb. Ja, ja, det meg, ja. Jeg hadde spilt på alle strenger. Jeg synes jeg har vært litt amerikansk god på det. Jeg har liksom kommet med boka og sånne ting. Og boka vel den de kjenner mest på. Hadde de vært enda smartere, så hadde de kommet med liksom dokker, bamser, fullkors. Altså jeg kan gi det masse ideer, det her amerikanere. Jeg kjempeskulle på det. Men det jeg tror de gjorde en liten feller, var jo at de... Det jeg tror de gjorde feil, at det var mange andre som tjent på den Ylvis suksessen, som uten at det var Ylvis. Dette gjør de med vilje, fordi vi snakker om pengene. Nå kan vi slutte å snakke litt, så kan vi se på det som skjer her. Premieren I kveld klokka 9:30. Har du lyst til å være med, send din begrunnelse på Instagram, Twitter eller I VGs direkte studio. Kort begrunnelse, hashtag det tydeligvis, hvor du kommer inn og trekker ut din begrunnelse på hele veien. Markus, hva tror du? Hva sa du? Hva tror dere om det her? Blir det bra? Vi visste ganske ganske mye akrobatikk og dansing. Så lenge det jo de vignettene vi har sett I et par sesonger allerede, så jeg tror ikke vi kan løpe så mye om hva som kommer til å bli. Springer ned, kommer frem her. Tror dere at de kommer til å klare å fylle folketeater en hel sesong, tydeligvis? Eller så kan de gjøre som Grand Prix gjør, og betale folk for å få. Betale, ja. Så det blir jo fullt. Et TV-show blir bestandig fullt. Nå det ferdig med en ny. Springer det på scenen. Nå
morsom når du ser på de danser, for de har en sånn her, de gjør alltid sånn her. Og det tror amerikanerne at alle vi nordmenn gjør. Ja, danser sånn her liksom. Vi har begynt å gjøre det på festen også. Magnus Devold sa akkurat at det her nummer her det øver mest på akkurat den dansingen av intro-greier. For sitter det, så sitter resten, mener gutta, og det får vi jo håpe du gjør. Sikkert noe lurt. Vi snakket om Ellen DeGeneres og USA-suksessen. De var jo flere talkshows de var på, blant annet på... Noen liker det veldig godt, noen liker det ikke så godt. Johanna, du liker det ikke så godt. Jimmy Fallon Show, se her. Skeff har den største virale videoen i verden right nå med The Fox. We are thrilled to have them here tonight to perform it live for the first time on late night TV. Please welcome Ilves! Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, and frog goes croak. And the elephant goes too. Ducks say quack, and fish go blub. And the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? Ring, ding, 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 ding. Standing still, your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, we communicate by Folketeatret, hvor Ylvis snart skal gå på scenen, nærmere bestemt klokka 9:30, og med meg i, ikke studio, men ved bordet, så jeg har fått Even Landsverk og Petter Moe-Bryesko. Velkommen. Takk. Vanskelig etternom å si, Petter. Det ikke så vanskelig. Bu-bre-sko. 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 God morgen, Norge, og sjef i TV-Norge. Velkommen. Nå skal vi snakke litt om TV-biten, nemlig at det live-TV her i kveld, og det jo det som nytt med Ylvis talkshowet, først og fremst, ikke sant, Even? Jo, det jo det som kanskje den store endringen i år versus i fjor, at nå går vi live-live. Så alt som skjer, det skjer her og nå. Ja. Men nå går vi også live, og når musikken starter, så tar vi en liten pause i praten, så da følger vi opp her.
Veldig, vi er tilbake igjen. En litt sånn bordprat om Ylvis med Ivin Landsverk og Peter, programleder i God Morgen Norge. Vi snakker om live TV, og det derfor vi avbryter klart. Hvorfor har dere valgt ut live? Hva sa du nå? Hvorfor har dere valgt å gjøre Ylvis live? Nei, jeg tror det først og fremst gutta selv som det trigget dem, rett og slett. Vi har jo gjort noe de siste årene en sending for UNICEF, hvor målet har vært å finne faddere til UNICEF. Får dere faddere her også? Nei. Ja, det skal du ikke se bort fra. Kanskje vi får mange faddere. Men i hvert fall, så første gang de gjorde det, så synes de at det å gå live ga de liksom et ekstra kick. Ja. Og for oss som har vært i bransjen veldig lenge, og for noen som har vært i bransjen ikke fullt så lenge, så er det jo live TV som er TV. Det er det som er gøy. Ikke fullt så lenge, Peter, men uhyre mange livesendinger. Programleder God Morgen og Vashera med Katarina, var jo live det også? Ja, og artistgala, og i hvert fall en sending der, og litt sånn. Hvor mange har det blitt? Jeg tipper, si 300 da, så tar jeg ikke fart i. Hva er forskjellen på å lage et live TV-program og et vanlig teipet TV-program? Forskjellen er jo at du er skjerpet når det er live. Så våkner jo hele deg, og du altså går du opptak, så er det litt sånn, jeg er ikke så farlig, så kan du bare ta det en gang til, ikke sant? Går du live, så er det liksom et jaget dyr, da skal jo på en måte alt sitte. Men Petter, hvis du våkner opp om morgenen, eller klokken på natta, som du gjør hvis du skal på jobb, merker du full av influensa, 39 feber, hva gjør du da? Nå har ikke det skjedd da. Aldri? Aldri. Herregud. Man går på jobb. Går på jobb uansett. Man går på jobb. Ja, men det har faktisk skjedd at jeg kom. Det er jo en typisk ting som kan skje på live på morgenkvisten da. For da kommer jeg ned til TV 2 tidlig om morgenen. For vi har jo 3 timer livesending, ikke sant? Og så kommer en kjempesjuk Signe Tynning ned. Så hun må sendes hjem igjen. Og da er det sånn, en halvtime sending. Jeg må lese meg på alt hun skal ha. Og så må jeg gjennomføre hele 3-timers-sendingen alene. Hvordan var det? Det gikk, la oss si det sånn. Ja. Jeg må bare si det, Morten, at jeg har jo vært med så lenge at når vi startet Casino på TV Norge for veldig, veldig mange år siden, da var jeg innspillingsleder, og Halvar var jo programleder. Og da var det en sending som jeg husker veldig godt, og da tror jeg Halvar også hadde 39 feber og var spysjuk. Og mellom disse premieprestasjonene, som da var på sånn 10-20 sekunder, så spøyne bøtta, og så var han frisk og rask tilbake på skjermen, så... Ikke sant? Alt går. Selv om du er syk, så må du på jobb. Må det. Må på jobb. Det her, altså, det må jeg bare si når du sier det, Eivind, for det finnes jo et klipp av en svensk programleder som heter for Eva Nasemsson, som hadde en live-sending, der hun liksom endte med å spy utover hele kameraet, nesten, skulle du si. Vi kan ta en liten titt på når Eva Nasemsson spyr for åpent kamera. Ja, den, ja. Ja, hallo. Ja, hallo. Hei, vet du? Niklas. Hei, Niklas. Hva har du besvart med? Tøll. Woo! Okej, jag säger bara så här. Jag måste bara tala om en sak nu. Okay. Jag har mensvärk, måste jag bara tala om för dig. Och vi är direkt sändning och kan vad som helst hända. Och jag säger bara, det där ber jag om ursäkt för. Men jag måste säga att jag har mensvärk och då kan man må riktigt illa. Och jag säger så här, vad har du för svar till mig? Tölp. Tölp? Tölp. Vi provar. Nej, det var inte tölp! Eva Nasemsson med mensverk, spydde for åpent kamera. Du har sikkert hatt mensverk, men har du spydt? Nei, jeg har aldri spydt. Men jeg tenker at hun... Mensen, hva tror du? Fylla? Nei, ja. Du måtte vel ha en grunn. Ja. Nei, det har aldri skjedd. Ja, det var noe annet å fylle på. Nå begynner jeg til å se. Thank you.
Du, det ikke sånn kjempestress, altså. Jeg kan være med fem år, altså. Bare bestem du. Jeg kan kanskje mye mer over det. Hvor lenge har dere den her, dere? Hvor lenge har dere den her? Ja, her ved bordet. Ja, det vet jeg ikke. Vi bare står her, vi kan. Vi har ikke begynt å være på bordet nå. Jeg sa det. Men det jo kjempelarm, da. Bare, nei, den. For tiende gang ser Ylvis åpningsnummer. Det var veldig bra da. Det var det samme hele tiden, ikke sant? Ja, det er samme. Vi øver. Det er bra det. Ja, jeg må bare si litt om grunnen til at det blir bråk, og grunnen til at vi står her er jo fordi at Ylvis har premiere på showet sitt klokka 9:30 i kveld fra Folketeatret. Da er det Ylvis live. Har du lyst til å komme hit og se på i Oslo, så får du mulighet til det. Det eneste du trenger å gjøre er liksom en kort begrunnelse, enten i VGs direkte feed på vg.no, eller på Twitter eller Instagram. Hashtag det med Ylvis, og begrunn hvorfor akkurat du har lyst til å komme hit. Har ikke kremplasser, men har helt kremplasser, så hvis du har lyst til det, send inn det, så skal vi trekke ut en liten vinner mot slutten av denne lille praten. Og med meg så har jeg Øyvind Landsverk, Peter og Ingvild, programleder Peter, TV-Norge-sjef Øyvind og VGs egen Ingvild, som jeg sa. Ingvild, du snakket med gutta om programmet. Hvor spent er de på det her liksom, nye konseptet med å gjøre det live fra Folketeatret? Det har de jo valgt selv, og vi må jo huske at disse gutta kommer fra revyscenen. Ja. Så det de har gjort, det er jo gjøre ting live. Ja. De gjorde jo også, regnet med at de hadde radioprogrammet sitt på P3. Og de sa til meg at noe av grunnen var at de merket at i tre sesonger med Kveld med Ylvis, så blir man liksom komfortabel og sedat. Blir litt lat. Og at de rett og slett, men de sa at de var egentlig sånn som blir irriterte når ting skal gå i opptak og folk kommer inn og sier, nå tar vi det en gang til. Så er de sånn, ja, men liksom, går ting galt, så går ting galt. Det er litt kjedelig å gå opptak. Den der umiddelbarheten du har live, da. Så det var det de sa, at de savnet det å prestere umiddelbart, og bare go with the flow når ting krøller seg og går gærent. Selv om de har jo hatt publikum hele veien, har du ikke det? Så det er jo følelsen av live, kanskje, i og med at det sitter folk der. De sa det var kjempeforskjell, da, på ja. 200, eller hva de hadde på der de spilte inn før, og nå her, hvor de snakket om 1400 stykker hver gang, du får en helt annen følelse å regne med av publikum i salen. Og respons fra publikum er jo viktig. Ja. Men egentlig er det, så jeg tenker, så ligger det automatikk i å ha 449 millioner views på YouTube på The Fox, og ha sjukt høye seertall på TV-Norge når du kjører et talkshow? Nei, det tror jeg ikke det gjør, fordi det er jo, altså at de er, vi hadde jo ikke fått så mange klikk bare i Norge, nei. Så det sier jo noe om hvor populære de er i utlandet. Men altså, Ylvis har jo en ypperlig posisjon til å få gode seertall. De er ikke blitt noe mindre populære. Nei, du, men, hva tror du? Nei, for det synes jeg var litt rart i fjor. Det var i fjor, ja. Folksvar, ja. Så var det nummer 6 i USA, var på Ellen Show, og så skulle de ha sitt første liveprogram her hjemme etter at jeg hadde vært på en sånn rundtur i USA. Men det var ikke sånn at seertallene eksploderte da, husker jeg. Nei, det var det ikke. Var du sjokkert over det, eller skuffet over det? Nei, jeg var overhovedet ikke skuffet over det. Jeg er jo først og fremst veldig glad for at Vegard og Bård er hos oss. Mm. Og at man får en sånn suksess som man gjorde i fjor med The Fox, det er sånne ting som ikke kan planlegges og ikke kan gjentas, tror jeg. Så, men var du ikke litt overrasket over det? Nei, jeg tenker at Ylvis har sin målgruppe på en måte. Det er kanskje ikke så veldig mange over, på min alder og oppover, sånn fra 50 pluss, som ser på Ylvis. Jeg tror de har et ganske ungt publikum. Og det er bra for oss som driver en kommersiell TV-stasjon. Klom til kaffen hadde jo nærmere 500 000 seere, Øyvind. Gratulerer med det. Masse seere på TV-Norge på en komiserie. Hvilke forhåpninger har du til seertall på kveldens show? Nei, jeg sier at vi er veldig godt fornøyde hvis vi får 300 000. Ja. Og det er litt basert på den erfaringen vi har fra tidligere år. Så jeg tror ikke vi skal legge lista for høyt. Nå er det jo også andre konkurrenter som det er jo. Publikum har et enormt stort tilbud, og så vidt meg bekjent så skjer det ting i nyhetsbildet i dag også, som gjør at mange sikkert er interessert i å få med seg det. Så vi er fornøyde med 300 000.
Petter, må spørre deg litt som jo eksperten på laget som her, bestemt til nærmere 300 eller noe sånt. Hvordan, altså det ikke automatisk at det likt på alle, men hvordan forbereder man en livesending? Det du sier, ordet forberede, det liksom det viktigste av alt, tenker jeg da. For jo bedre forberedt du så det ikke så farlig om ting går gærent. For eksempel, hvis jeg skulle intervjue deg nå, så det viktig at jeg kan alt om deg. Så hvis du en dårlig gjest, for eksempel, ikke svarer sånn som jeg trodde, ja, ikke sant? Ikke svarer sånn som jeg kanskje håpet at du skulle gjøre, du svarer veldig kort, så det veldig fint at jeg sitter inne med masse kunnskap som bare kan drive samtalen videre. Og så kan det av og til skje også, for eksempel, jeg har jo hatt gjester i studio som det har gått ganske tregt med, og så det liksom klart å si tusen takk for at du kom, Ingevild. Og så kommer du på øret, fortsett å prate 4 minutter til. Og det jo et mareritt, ikke sant? Men da må jo bare hjernen jobbe som F. Har du gått på noen, altså jeg må spørre deg, det blir spennende å se her, for at dere annonserer jo med at alt kan skje. Alt kan skje. Hva det verste som har skjedd der, Petter, på live TV? Eller ikke verste, men har du hatt noen sånn tabba da? Tabber bare charmerende. Ja, jeg tenker sånn... Har du gått i baren noen gang? Ja, flere, men kan ta to korte. Jeg var for mange år siden programleder for et barne- og ungdomsprogram. Hva skjer da? Ja, sammen med Katarina Flatland, apropos Halvor i Casino. Og der hadde vi hver onsdag 2 legestudenter som skulle svare på spørsmål som kom inn fra seerne. Ungdomsrelaterte spørsmål, eller? Ja, de kunne spørre om hva som helst, men selvfølgelig handlet det utelukkende om sex. Ja. Og så kommer de da spørsmålene inn under sendingen, så vi har ikke lest de på forhånd, og så kommer vi da til det punktet hvor vi skal snakke med disse legestudentene. Og så skal jeg lese det første spørsmålet, og det fra en ung gutt som var sånn 12-13 år, som lurer på om det noe grunn, eller om det noe man kan gjøre med at penis har mørkere hud enn resten av kroppen. Og så skal jeg forklare at grunnen til at han gjerne ville gjøre noe med dette var at han begynte å bli rimelig lei av å høre forskjellige ting i guttedusjen i gymmen, og så hadde han da ramst opp da, sånn 15 forskjellige ting, sånn sotkjeppen og 15 stykker av de, og så kom jeg liksom... Sotkjeppen? Ja. Ja, ikke sant? Skulle være en metafor for hans mørke penis. Og så hører jeg at Katarina bobler ved siden av meg, for hun synes det så gøy at de 15 ordene kommer på mørket, for jeg bare leser. Og så begynner jeg, og så sitter vi. Det var liksom ikke fnising, det var sånn skriking liksom, til en ung gutt på 12 år som desperat prøver å svare på spørsmål. Det er veldig gøy. Det er en ting. Hva det beste som kan skje, Evin, med Elvis, eller beste og verste som kan skje med Elvis live? Hva tror du, hva tenker du om det? Nei, jeg tror, altså, når jeg skal si, så jo alt veldig velforberedt. Ja. Så det verste som kan skje for meg, det noe av det som skjedde i fjor. Altså, når vi skal på med premieresendingen i kveld, i fjor så klarte vi ikke å komme på lufta. Hva skjedde da? Det var en teknisk feil, og det var storm på Twitter. Og det tenker jeg at...